en podcast fra Norges Skiforbund. Hei, og velkommen til en ny episode av podcasten Utviklingstrappa. Hva egentlig god teknikk og taktikk i langrenn? Spørsmålet kan ha mange svar, men dette skal vi diskutere mye i dagens episode, og til å diskutere dette har jeg fått med et fantastisk panel her i studio i dag. Vi har jo fått, vi får nesten si at du er litt sånn kontinental blitt, Trond Nystad. Du kommer egentlig fra Fauske, men hvor mye er det igjen av denne, de genene der oppe nå? Ja, det er ikke så veldig mye. Det er vel dialekten som har hengt igjen da, så vi får prøve å se om folk forstår det jeg har å melde i dag. Trond har jo jobbet mange år som landslagstrener for allround-landslaget i langrenn i Norges Skiforbund. Har også jobbet i flere andre landslag i både Europa og USA. Vi har også med oss Thomas Losnegård, professor på idrettshøyskolen og fagansvarlig i Olympiatoppen. Du har forsket og jobbet med langrenn i mange, mange år. Så vi er veldig glad for at du tok deg tid til å komme her i dag, og vi gleder oss til å diskutere dette temaet med deg. Takk for det. Så har vi også med Astrid Jakobsen som vanlig, og Astrid, har du troa på dette her? Det er et veldig spennende tema, kjempestort, og veldig viktig, helt fra starten av egentlig, selv om man ofte kanskje snakker om det mest i relasjon til de aller, aller beste, så er det også et viktig tema for de helt yngre og små, men på et annet nivå selvfølgelig. Og jeg heter Torstein Drivenes og skal prøve å lose oss gjennom dette store og brede tema som du nevner, Astrid. Jeg tenkte før vi begynner å bore oss inn i tematikken, Thomas, så har jeg litt lyst til å spørre deg. Hvorfor mener du at utvikling av tekniske ferdigheter og taktiske ferdigheter er viktig i langrenn i dag? Ja, altså prestasjonen i langrenn består jo egentlig av to deler. Det er egentlig, kall det, hvor stor motor du har, og på en måte også da hvor effektivt du bruker da den energien som du har fra den motoren. Så det er på en måte to deler av langrennstreninga, og det med teknikk og taktikk er også sannsynligvis veldig viktig å utvikle fra ganske tidlig alder. Man ser ofte det at utøvere som på en måte har hatt en god opplæring av teknikk og taktikk i tidlig alder, også drar med seg det inn i senioralderen, og det er en veldig vesentlig del av prestasjonen i dagens langrenn. Det er jo sånn, når vi skal begynne å jobbe med teknikk, så er det veldig lett, Trond, å bli opphengt i detaljer. Og kanskje begynne på toppen av et isfjell, i stedet for å begynne med det viktigste av det viktige. Kan ikke du si litt om hva du legger i grunnleggende ferdigheter i langrenn teknisk sett? Ja, jeg tror det viktigste er at man prøver å forstå hva målet med hele opplevelsen. Altså det, for meg så prøver jeg alltid å forklare det at det er ganske enkelt det vi skal oppnå. Vi skal finne motstand i snøen, og så skal vi utnytte den motstand til å skape kraft og skape hastighet. Så det er jo egentlig ganske lett. Snøen ligger der, skien har vi på beina, vi skal jo bare gå. Men liksom hvis vi klarer å utvikle en bevissthet på at vi skal faktisk skyve snøen bort sånn at vi kan bevege oss fremover, så det er en god basis for å starte. Så det er vel de flinkeste trenerne, om de driver med teknikk i golf, eller om det er fotball, eller om det er langrenn. Så det er om å forklare noe som er relativt kompleks på en veldig enkel måte, sånn at både barn og unge og eldre forstår hva vi prater om. Så språket må passe, kulturen må passe, målsetningen må passe, og da finner man som regel en modalitet for å utvikle det, sånn at det passer til hver enkelt person. Det er jo sånn at skal vi få til en perfekt skiteknikk senere i karrieren, så må vi ha disse ferdighetene, Thomas. Noen fysiske ferdigheter som man kan utvikle helt fra du er liten. Da tenker jeg litt dette på det å ha en forståelse for rytme, balanse, timing. Hvordan tenker du rundt disse begrepene og temaene? Hvordan kan vi ta tak i de tidlig i utviklingsløpet av en utøverskarriere? Det er som du sier, at liksom de basisferdighetene, det med tyngdeoverføring, rytme,
timing og så videre, det jo ferdigheter som vi veldig fint kan trene for eksempel i en skileik-situasjon. Og i en utviklingstrappa så vi jo veldig opptatt av å få fram det perspektivet med bruk av skileik da. Fra tidlig alder, at det en sannsynligvis en veldig god læringsarena, både for teknisk trening, men også taktisk trening. Altså du kan tenke deg det å, skal vi si, gå sammen med andre, det å gå stafetter med andre, hvordan lærer man, hvordan andre går, hvordan skal det taktiske være i et løp for at du skal kanskje vinne den stafetten. Så det å bruke skileik som en læringsarena har vi veldig troa på da. Og det gjelder ikke bare tekniske og taktiske, men også kanskje fysiske treninger. Vi vet det fra barn at det å trene skileik kan være veldig god fysisk trening uten at de tenker at det kall det fysisk trening, men det på en måte, det ligger litt sånn i naturen med en skileik da. Og der tror jeg veldig gode trenere er langt fremme i forhold til å skape god aktivitet basert på skileik, som vil igjen føre til god læring av disse ferdighetene. Astrid, du har jo en lang karriere bak deg, og du har trent mange timer på teknikk og taktiske ferdigheter. Men klarer du å zoome litt ut og tenke tilbake når du var litt yngre, sånn cirka så høy? Jeg tviler på at treneren din sa nå skal vi trene teknikk, og så gikk dere bort i skileik-området og lekte. Kan du si litt om den reisen din i forhold til dette temaet? Ja, ikke sant? Når man så liten at man så vidt har hodet over bordet, så jo på en måte det å få en beskjed om å trene teknikk, det jo kjedelig, ikke sant? Så det var nok veldig godt kamuflert i hauk og due og forskjellige typer leker med typisk ski på beina og uten staver. Jeg kan nok huske at veldig mye av treningen jeg gjorde som barn var faktisk uten staver. Og det var nok både for at vi skulle bygge miljø og ha det gøy sammen og bevege oss, men man fikk jo masse vendinger, masse balansetrening. Bare dette her med å lære seg følelsen av snø. Fordi snø jo så mangt. Det kan være isete, det kan være helt nysnø, det kan være humpete, det kan være preppa og fint. Og bare på en måte all den erfaringen som ligger i å ta opp liksom svarene fra underlaget, det tror jeg fikk gjennom den typen trening. Og så når vi gikk over til å kalle det mer teknikk, det var jo egentlig mer som ungdomsløper. Men da hadde jo allerede god balanse og god skifølelse, uten at noen hadde kalt det. Trond, dette med å møte utøveren der hvor han og ikke ta og kopiere det du, når du trente de beste løperne i verden, og så skulle du reise til Fauske og ha en trening med ungdommer eller barn da. Altså, hvor viktig er det faktisk å legge til rette for at en økt på det nivået til de utøverne du skal møte, og ikke bare kjøre en copy-paste fra topp til barn? Nei, det synes jeg ekstremt viktig. Altså, det jo ofte sånn at vi tror vi skal gjøre en sånn, ta et voksenopplegg, og skal vi koke det litt ned, og så blir det barneopplegg, og sånn fungerer det jo egentlig ikke. Jeg synes jo, i Norge er man ganske flink, altså jeg bringer kanskje litt mer et internasjonalt perspektiv på det hele. I Norge har man en skileik, og det betyr noe, vi har anlegg for det. Man har langrennskross, og det også et begrep som har i vest mening, mens i resten av verden så det ikke sånn. Så det blir litt mer sånn at man går og sprenger rundt med en ball på en eller annen slags stadion og prøver å leke litt, og det har jo en viss effekt det også. Men jeg tror det viktigste at man prøver å legge til rette for at barn skal kunne mestre noe, og få en mestringsfølelse. Det betyr at man begynner på ganske enkle basisting, og så gjør man det vanskeligere og vanskeligere, og etter hvert så mestrer de det. Og det som er interessant er jo det at når man jobber med de aller beste, så går man tilbake til de basistingene, så Astrid sa akkurat at hun gikk mye uten staver når hun var lita. Det bør jo også de beste han gjøre. Så det jo sånn at det ikke øvelser som bare for barn. Men jeg tror det viktig at man begynner så lett som mulig. Og så bygger man stein på stein. Og så må man også akseptere at man blir aldri utlært. Man må fortsette å jobbe med det helt til at man slutter med langrenn. Du jo litt inne på dette her med, egentlig, du inne i flytsonemodellen der hvor, hvis vi legger lista for høyt,
så blir det ikke noe mestring, og legger du lista for lavt, så blir det litt for kjedelig, ikke sant? Og det den, å finne den der balansegangen for å skape den optimale utviklingen du egentlig snakker om nå, det ikke det? Jo, så det jo sånn at vi har en tendens til å gruppere folk i aldersgruppe, eller gutter og jenter, eller hva det skal være for noe, men for meg så det sånn at det går egentlig på det individsbasis, for det at noen de ser på den andre, så kan de kopiere det, noen de fungerer med kun visuell stimulering, noen må ha en viss feeling for det hele, så jeg tror det viktig at man kjenner gruppa, at man blir kjent med gruppa, man bruker litt tid på det, og så etter hvert så kan man bli mer og mer spesifikt når man ser hvor reisen går henne. Så det er en prosess. Det er ikke så lett, det tar tid, og det betyr jo det at både trener og utøver må være investert i den prosessen. Det Trond snakker om nå, det har vi vært inne på i tidligere episoder, dette med relasjoner, utøver, trener, det å være trygg, det å skjønne hvor utøveren er. Det kommer tilbake igjen, Astrid. Ja, og særlig denne sammenhengen, så tror jeg også det viktig at utøveren skjønner hvor han eller hun selv er. For det kan være veldig vanskelig med sånn dette som handler om bevegelsesmønstre, så er det jo ikke, for noen har kjempegod kontroll over, liksom romfølelse, og vil ha bare ved å gå, så kan de kjenne hvordan de faktisk beveger seg. For veldig mange så samsvarer jo ikke helt det de kjenner med hvordan det ser ut. Og der må man liksom sammen med trener prøve å finne ut av hvor er det liksom egentlig skoen trykker her da. Det har jo på en måte en egen opplevelse av at jeg tror jeg ble noen og 20 år egentlig, før jeg skjønte at jeg hadde egentlig ikke så god romfølelse. Så noen sa du burde ha armene litt lenger frem, så trodde jeg skjønte det, men jeg har aldri skjønt det. Og det er jo på en måte en veldig tung jobb å begynne å lære seg det når man er over 20. Så det burde jeg jo tatt tak i litt før. Det er sånn der, man lærer etter hvert. Ja. Sånn ja, men det er jo på en måte manglende selvinnsikt som utøver da. Ja. Og det er jo, kan jo være greit for trenere å huske på det også, at det er ikke alltid utøverne skjønner helt selv hvor det trykker. Og særlig med sånn kommunikasjon om teknikk og bevegelsesmønstre, så kan det være litt sånn krevende. Vi skal komme litt tilbake til dette med formidling og den hva skal jeg si, relasjonsbaserte tilnærmingen der etter hvert. Men jeg vil bare spørre deg, Thomas, om du kan gi oss litt grann, hva skal jeg si, mer kjøtt på beinet når vi snakker om dette med grunnposisjon. Dette er jo en av de, hva skal jeg si, begrepene som vi nevner i utviklingstrappa, som er en av de sentrale ferdighetene vi må ha for at vi skal bygge hus etter hvert. Kan du bare si litt grann hva vi mener med grunnposisjon? Ja, det er jo kanskje også et litt sånn misforstått begrep, tror jeg, i Langrenns-Norge. At du liksom skal være en sånn, skal si, litt sånn strektegning hele tiden, at det skal være veldig stakkato. Det er jo ikke det som er meningen. Grunnposisjonen handler jo litt sånn om man, skal si, den opprinnelige posisjonen som du har både i klassisk og skøyting, med at du har litt sånn lett fremoverbøyt posisjon. Og så husker jeg var en trener som sa til meg en gang at når du er i god grunnposisjon, så skal hamstringen være litt slapp. Og det synes jeg for så vidt er et godt bilde på en måte hvordan utgangsposisjonen din skal være, at du skal være litt fremoverbøyd, men er hamstringen stram, så er det på en måte, sitter du gjerne litt bakpå, som vi sier da. Så bruker de analogiene der da. Men grunnposisjonen er som sagt den, vil si, utgangspunktet du har både for klassisteknikkene og for skøyteteknikkene da. Rytme. Hva tenker vi på da? Som en sånn grunnregel så vil vi jo tenke oss at på en måte det der med hjulet skal rulle hele veien da. At vi er opptatt av at en god rytme ofte er at bevegelsene går mer eller mindre kontinuerlig. At ikke bevegelsene er på en måte sånn start og stopp, fordi vi vet at start og stopp bevegelser, det er akselerasjoner, og akselerasjoner de koster mye energi da. Tyngdeoverføring, Trond, det er jo et ganske viktig element i langrennsteknikk. Ja, uten det så er det veldig vanskelig å gjøre så veldig mye annet, og jeg tror liksom det at, i hvert fall før jeg var ung, så hørte jeg om en type tyngdeoverføring, og det var fra høyre til venstre, eller fra venstre til høyre, at man kunne stå på en ski. Etter hvert så har jeg begynt å operere med enda en tyngdeoverføring, at vi overfører tyngden vertikalt også, at vi har
tyngden må vi bringe opp, og så må vi bringe den ned på skia igjen. Så tyngdeoverføring er jo et av begrepene som kanskje også av og til blir litt misforstått, eller kanskje av og til er litt for lite forklart. Og så kanskje det viktigste hva det som forårsaker tyngdeoverføring, at dette fra side til side, eller skyver fra side til side. Så det er jo en sånn ting at vi som trenere må jo ofte være litt forsiktige før vi bare slenger ut en hel masse terminologi, for det er ikke sikkert at mottakeren forstår akkurat det vi vil at den skal forstå. Så det er jo bra at vi dekker litt av de her begrepene, men samtidig så tror jeg det er viktig at hver trener bruker tid og er sikker på at utøveren forstår hva begrepene betyr for noe. Jeg tror det er litt viktig, Thomas, at i den podcasten her så opplyser vi at dette er ikke noe fasit. Nei, og det vi egentlig har forsøkt i det kapitlet her er jo, skal vi si, å ha en sånn verktøykasse for trenerne. Vi vet jo at noen deler av det med teknikk er litt mer fakta. Altså vi må forholde oss etter noen sånne biomekaniske lover som er gjeldende. Men det vi prøver på er jo å gi trenerne et verktøyskrin som de kan da bruke i forhold til, som Trond sier, i forhold til ulike individer, ulike typer utøvere, ulike situasjoner, barn, unge, voksne og så videre. Og har man en stor nok verktøykasse, så klarer man ofte å håndtere gode situasjoner. Fordi at noen deler kan jo være effektivt mot noen utøvere, og så kan det kanskje ikke funke det helt tatt for andre utøvere. Og da som trener å ha liksom en litt sånn ABC-plan, da, tror jeg kan være veldig, veldig nyttig. Da. Og en ABC i ski- og langrennsteknikk, Astrid, det er balanse. Det er et annet grunnleggende element der. Altså, hvis man ikke har det, da er det litt krevende når du kommer på junior- og elitelag etter hvert, og skal begynne å få inn små tekniske detaljer inn i kroppen. Ja, det er jo liksom min opplevelse nå. Det er jo veldig mange utøvere som er utrolig gode teknisk. Men så ser man også de hvor det jobbes veldig mye med disse detaljene som på en måte tilhører nivået de liksom skal være på. Men hvor det grunnleggende kanskje ikke er helt på plass. Og det er jo på en måte kanskje litt bortkastet egentlig, og vil også være ganske frustrerende for en utøver, da, for man blir jo ikke egentlig så veldig mye bedre av det. Det blir jo som å på en måte flekke på noe råttent. Sånn at det å på en måte tørre da å gå tilbake til liksom, ok, vi må faktisk begynne med helt basics. Det kan skje med ganske gode utøver også. Og så er det jo noen som alltid er kjempestabile teknisk, mens andre er mer sånn varierende. Kanskje så henger det sammen med fysisk form, så man må jobbe litt forskjellig. Litt individbasert, da. Men til det du sa, da, Trond, så kan jeg huske at jeg hadde jo vært som barn lenge før jeg begynte med ski, så var jeg sånn musikknørd, spilte piano og sang i kor og sånn. Så dette med rytme og flyt, det var jo noe jeg hadde på en måte lært i musikken, egentlig. Og jeg lærte etter hvert liksom det der at hvis liksom senter av kroppen, da, var et punkt, så skulle jeg på en måte bevege meg for eksempel i en eller annen U-form, eller at det skulle være en slags, ikke bare rett vertikal, men at det hadde en form, og det skulle det være flyt på. Og det hjalp veldig meg da jeg begynte å forstå det, at liksom, alt er ikke bare rett, høyre, venstre, men man skal opp og hente kraft for å slippe seg ned igjen, og så bevege seg over, at det var mer sånne kurver og litt mer sånn tredimensionalt. Men det tok jo litt tid før noen skjønte at det var en lurt måte å forklare meg teknikk på. Så, men det er veldig spennende. Men ikke for å ta for gitt da, at barn og unge skjønner hva rytme og flyt er, for eksempel. Ikke alle som egentlig skjønner alle disse ordene vi bruker. Men som langrennstrener, så står man ute i skogen. Det er kaldt og varmt. Det er sommer og det er vinter, og jobber med teknikk. Og hvis vi er hvis du tar en seniorløper da, Trond, som har hoppet bukk over dette med balansetrening fra de var barn, da skal du jammen stå der lenge før du får til det du prøver å jobbe med, altså. Kanskje, kanskje ikke. Det kommer litt an på hvordan man gjør ting og tang. Altså, jeg opplever ofte voksne utøvere fra andre idretter som skal prøve å lære seg langrenn, for det er et visst element av sin idrett. Og da begynner vi på scratch. Det er folk som er over 30, som aldri har stått på langrennsski. Så hvis man klarer å formidle en følelse, og litt som Astrid sier, prøve å prate på en måte sånn at de forstår det, så går det faktisk ganske greit. Men det er ikke liksom begrepene så viktige, det er forståelsen som er viktig. Og så er det jo
liksom formidling av den forståelsen da. Og ofte så er det sånn at det hjelper som trener å gå ut og prøve forskjellige ting, for vi vet at vi får helt masse forskjellige utøvere som reagerer på forskjellige måter, og da må man tenke litt på hvordan muskel jobber nå når jeg gjør det feil, hvordan muskel jobber nå når jeg gjør det rett, og hvordan skal jeg klare å formidle det her til utøveren. Så jeg tror jo det at hvis man øver på formidlingen, og øver på at man skal oppnå et visst mål, så må det ikke ta så veldig lang tid, men klart det er en fordel hvis at alle utøvere har trent teknikk og taktikk og balanse og Gud vet hva for noe når de har vært ung, men dessverre så er realiteten kanskje litt annerledes. Siste punkt jeg vil bare ta litt om, Thomas, dette med timing. Kan du si litt hva vi mener vi skriver timing i utviklingstrappa og bruker det sånn generelt ved bruk av i jobb med teknikk? Ja, timing er jo, skal vi si, det der hvordan musklene jobber da, under en bevegelse. Det er jo ikke sånn at alle musklene jobber på samme tid i en, for eksempel en stakebevegelse. Så vil jo, skal vi si, hofteleddsbøyere skje først, og så vil kneledd, og så vil ankeledd, og så vil skulder, og så vil håndledd. Så det er på en måte en sånn, kall det en litt sånn sekvensiell aktivering da, eller en slags sånn trekspilleffekt som du får når du gjør bevegelser. Og den, hvordan de musklene jobber etter hverandre, er jo på en måte det som vi kaller timing, da. På godt norsk så blir vel det kanskje litt mer sånn samtidighetsbegrep, da. Altså, hvordan musklene jobber sammen, og hvordan de jobber på en måte etter hverandre. Så stakebevegelsen er egentlig veldig sånn godt bilde på det med timing. Hvis alle musklene jobber likt, da, så setter man seg på en måte. Men klarer man å bruke musklene aktivt etter hverandre, så får man en sånn bølge av bevegelser som gjør igjen at man øker kraften. Da. Og hvis du ser, for eksempel ser en diskoskaster, hvordan den kaster, så er jo det et veldig godt bilde på det med timing. Altså hvordan bevegelsen er på rotasjonen helt ut til selve kastet, ser du at det foregår som en slags bølge av bevegelser. Da. Så det er nok sannsynligvis en veldig viktig prinsipp, og så jeg tror også som Astrid var litt inne på, det er kanskje et prinsipp som kanskje er vanskelig å trene på og bli forklart. Man må på en måte erfare det, man må teste ut ting, man må gjerne ha hjelpeøvelser eller andre aktiviteter for å på en måte kjenne hvordan er det dette føles når du på en måte treffer og ikke treffer. Da. Siste ting før vi snakker litt om akkurat det der, hvordan vi skal formidle teknikk. Hvis vi skulle sagt litt om dette her, hva skal jeg si, instruksjon mot aktivitet, hvis du tar mer yngre barn og ungdom, altså hvordan vi ser det snakkes om 95-5-modellen, hva mener du med det? Altså 95-5 er på en måte, må ikke ta det nødvendigvis bokstavlig, men sånn som hovedregel når man trener barn og unge er jo gjerne at 95% av tida bør være aktivitet, og 5% bør være instruksjon. Og alle vi som har trent barn, vi vet at de er litt sånn utålmodige, og de er litt overalt. Og det å skape mest mulig aktivitet er veldig viktig. Men som trener så har du egentlig to måter å drive teknikktrening på. Det ene er jo å veilede, som vi egentlig har snakket litt nå om, hvordan du gir feedback. Og det andre er egentlig det å tilrettelegge for situasjoner, eller sånn situasjonsstyrt læring, eller hva vi vil kalle det. Og som trener så vil du alltid bruke de to måtene i forskjellig grad. Men spesielt for barn så kan det være veldig viktig å ha fokus på at vi tilrettelegger for aktivitet. Og da er det ikke alltid vi trenger å bruke så mye verbal kommunikasjon. Har vi gode øvelser, vi har gode situasjoner, så kan vi trene på de tingene som vi ønsker på, uten at barna nødvendigvis tenker at nå trener jeg balanse, eller nå trener jeg tyngdeoverføring, men du som trener er tilrettelagt for situasjoner som gjør at læringen blir god. Da. Hvis vi går videre i det da. Trond, når du står ute i løypa, eller på feltet, så er det jo, ikke til å komme bort ifra at det er lett å bruke ord og uttrykk som kan være vanskelig for en utøver å forstå. Hva bør en trener være oppmerksom på når man skal formidle et budskap? Jeg tror det viktigste er at man tar seg tid. Altså det er vel kanskje det vi har minst av i dagens samfunn, er tid, men man må bruke tid til å være sikker på at kommunikasjon passer, at utøveren forstår hva som kan man prate om. Jeg er heldig i Ramsa der jeg bor, har vi et tredemølle,
Så da går vi inn på tredjemølla først, og så prøver vi en time eller to eller tre kanskje, og blir enige om ord og begrep og bilder og ting som fungerer. Og så er det jo ofte sånn at når man er trener, så ser man etter feil. I min verden så er det mye mer interessant å se etter løsninger. Og hvis jeg ser 54 feil, så er mitt mål som trener å finne en løsning som skal, håper jeg, forbedre de 54 feilene. Så jeg tror jo det at det handler om kommunikasjon, og det vil si at det er en som kommuniserer mye, i dette tilfellet ofte treneren. Og så er det jo en utøver da som skal også forstå, og helst også kommunisere tilbake, for å være sikker på at med beskjeden er forstått da. Så det er jo i min verden den beste måten at man diskuterer. Ofte så vi som trenere står der, så ser vi at det ser bra ut. Så glemmer vi også å si hva det er som er bra. Var det lua som ser bra ut, eller skien, eller var det været, eller var det noe spesielt med teknikken? Og andre ganger sier vi at det der ser jævlig dårlig ut. Ja, men hva er det som er dårlig? Så jeg tror vi er nødt til å lære oss til å kommunisere på en måte som at vi treffer hver enkelt person. Da. Og det er vanskelig, og det krever tid. Og da er vi enige, Thomas, på at vi må se an hvem vi snakker med. Det er liksom, man må treffe med kommunikasjon til den målgruppen. Er det et barn? Er det en ungdom? Er det en voksen? Hva er det for noe? Det at man ikke bare kjører en copy-paste. Ja, så tror jeg er veldig enig med Trond der i forhold til at veldig mange er veldig opptatt av hva som er feil. Men vi vet det at det å drive, skal vi si, forsterkende positiv feedback da, altså det å fokusere på hva er det som er bra, og hva kan du videreutvikle på det gode. Det er sannsynligvis veldig bra, både i forhold til læringen, men også kanskje også motivasjonen til de utøverne. Og da må det selvfølgelig ikke bare være noe man finner opp fordi at det skal være hyggelig for den utøveren, men man må prøve kanskje i stor grad kunne forsterke de elementene som allerede er bra. Da. Og at det igjen kan kanskje påvirke det som vedkommende ikke gjør så veldig bra. Men som trener så har du veldig mange måter du kan løse det på, både i forhold til type feedback du gir, og hva slags ord du bruker, som Trond er inne på, i forhold til analogier. Du kan bruke mer sånn implisitt læringsteori, ved å på en måte ikke nødvendigvis fortelle eksakt hva de skal gjøre, men heller prøve å finne for eksempel øvelser eller andre områder som kan videreutvikles, som igjen vil på en måte forsterke det som utøveren kanskje ikke får til helt. Da. Så igjen, det der verktøyskrivene til treneren er, tror jeg, kjempeviktig å utvikle, sånn at man har et veldig stort repertoar av feedback. Astrid, hvordan har du opplevd det tekniske arbeidet, relasjon utøver trener? Har du noen historier som du vil dele her på hva du har opplevd fungerer veldig bra, og kanskje noe som ikke fungerer like bra? Og jeg har mange historier, for så vidt, fra teknisk arbeid. Men det er jo på en måte et arbeid som aldri tar slutt, og selv de enkleste tingene tar aldri slutt. Så jeg kan jo huske faktisk, det var et NM, jeg tror det var i 2009 eller noe, hvor han godeste Oddmund Jensen, som nå ikke lever lenger, kom på Gjøvik og fikk meg til å gå uten staver. Dette var da en time før start i NM og VM-kvalifisering. Kast stavene! Det er for dårlig balanse! Ja, så da hadde vi sånn 10 minutter uten staver der, og da plutselig så satt jeg igjen. Da hadde jeg bare rotet meg bort. Det ble jo et godt skirenn det. Et veldig godt skirenn. Sånn at egentlig så av og til så er jo liksom de helt enkle tingene kjempeviktig uansett hvilket nivå du er på. Men en ting jeg bare kom til å tenke på her, det er at man snakker jo liksom om ta seg tid med den enkelte utøver og gi tilbakemelding. Det var jo for så vidt også et eksempel på det, men som barn og ungdomsløper og egentlig og nesten også hele min juniortid, så opplevde jeg egentlig veldig lite sånn en-til-en-trening teknisk. Vi var jo på en måte en stor gjeng, og på en eller annen måte så klarte jo trenerne da å tilrettelegge for at vi på en måte felles hadde trening som var av en sånn kvalitet at vi utviklet oss også teknisk, uten at det var så veldig mye en-til-en-sparring. For det tenker jeg er litt sånn vesentlig. Når er det egentlig man tenker det er riktig at man skal begynne med det? Fordi jeg tenker en trener her som trener en gruppe på 10, 11, 12 år, så kan det jo virke litt sånn voldsomt hvis man skal begynne å gi individuell feedback da.
til, jeg vet ikke, noen grupper er jo 40 unger, liksom. Så, og det kan være en del foreldre som presser på det, vet jeg fra egen klubb også, at man tenker at det der med spesifikk teknisk trening og filming og individuell feedback kan bli viktig tidlig. Når skal vi egentlig begynne med det? Ja, det et kjempebra poeng, som du sier, Astrid, at det du har klubbtrenere som har 20, 30, 40 stykker på treninger, og du har en eller to trenere. Hva gjør du? I doktorgraden til Ove Solli så gjorde vi et prosjekt der vi lot utøverne filme hverandre, altså gikk sammen i to og to, og så filmet de hverandre, og så hadde de en konkret oppgave de skulle se etter. For eksempel det med rytme, da. Og så så de på den, og så ga de tilbakemelding, og så de på det selv, og så så vi effekten av den type treninga. Og den synes å gi en ganske bra gevinst på både det med motivasjon til utøverne, fordi at de får et litt sånn mer sånn forhold til det selv, altså de må ta noen vurderinger, de må sette seg litt inn i det, de må gjerne vurdere litt. Og så synes de det var en ålreit måte å jobbe på, samtidig som treneren da var mer en tilrettelegger av den tekniske treninga, så treneren hadde ikke noe direkte innvirkning på teknikktreninga, det var bare en tilrettelegger. Men da med gode forberedelser, veldig sånn klart målsetning. Så det går an til å være kreativ som trener, da. Altså, og spesielt de trenerne som har veldig mange utøvere, hvordan sørger du bra flyt da, i gruppa? Jeg tror det er et veldig viktig poeng i Norge har ikke skrevet veldig mye fine dokumenter om at barn skal være barn, og de skal få lov å leke. Og så er det en del andre, kanskje en del foreldre som har misforstått det, og vil skape verdensmestre når de er 12 eller 13, og det, i min verden blir det helt feil. Så det er jo det å lære grupper til å ta ansvar for hverandre. Altså hvis Trond på 12 og Astrid på 8 skal ut og gå på skilag, så kan vi jo hjelpe hverandre. Så jeg tror det som er viktig at de som er ledere, eller trenere, eller foreldre legger opp til at folk skal lære av hverandre, og at de skal begynne å tenke på de her prinsippene og hva de prinsippene betyr. Og det som jeg opplevde ofte, det er at hvis du gir en utøver en oppgave, at du skal jobbe med Torstein og lære han å stake, så forstår de selv bedre staking etter at de er ferdig med jobben. Så da har du egentlig en vinn-vinn. Torstein er blitt bedre på staking, og den personen som hadde oppgave å være lærer er også bedre. Så jeg tror den individuelle tilpassningen kan man lære ungene ganske tidlig til å ta ansvar og være involvert i det. Da. Men sånn enkel coaching når de er 13, 14, 15, det tror jeg bortkastet penger, bortkastet tid, og det fører oss ikke i mål. Vi snakker jo mye om læring her, da, Thomas, og dette med prestasjon og læring er jo ikke alltid akkurat det samme. Vi har vel, mange av oss som har jobbet med dette her, stått og vært veldig fornøyd med økta man har hatt med en utøver eller en gruppe. Man har sett store steg, og så kommer man tilbake neste uke eller måneden etterpå, og så har man falt tilbake til hvordan det var før man begynte den økta. Hva er egentlig forskjell på dette med prestasjon og læring, Thomas? Altså, som vi har brukt begrepene i utviklingsrappet, så er jo læring er på en måte en varig endring i adferd, da, hvis du kan si det sånn, mens prestasjon er på en måte her og nå. Og vi sier jo ikke det at du ikke skal drive, skal vi si, aktiv veiledning av folk, men skal være bevisst på at enkelte tilfeller så kan det være sånn at ja, du ser at du har hatt stor framgang akkurat der og da, men så kommer det en økta uka etterpå, så husker de ingenting av hva de holdt på med. Så det handler igjen det der som vi var inne på i stad, det å få utøverne til å bli interessert da. Altså hvordan klarer vi som trenere å få utøverne virkelig genuint interessert i dette her? Og der, for eksempel i fotball, så er jo liksom, det er veldig poppis å se på kamper, selv for små barn, og liksom, Haaland tok den finta, og tar med seg det inn, og går ut og spiller på en måte løkkefotball etterpå, og prøver å herme etter helten da. På samme måte som vi som trener i langrenn, det å, hvis vi klarer å finne de nøkkelfaktorene på at vi får barn og unge virkelig interessert i dette her, og får dem til å tenke selv, så må jo det være en mye bedre strategi, fordi jeg tror ingen av oss trenere på en måte nødvendigvis klarer å se det neste steget i langrennsteknikken. Det er det utøverne selv som driver, og skal utøverne selv komme dit, så må de ha en voldsom interesse i dette her. Og klarer vi å skape det som trenere, så tror jeg vi har gjort en veldig god jobb. Da.
Enig, Astrid? Ja, jeg bare tenkte på dette med sånn umiddelbar prestasjon eller forståelse av oppgaven, og så liksom, hvordan får det til å feste seg? Så for min del så var det litt en ting som var viktig, og det var å prøve å lagre i hodet den følelsen når jeg fikk tilbakemelding, nå sitter det. Nå gjør du liksom det riktig da, eller den, du beveger deg den veien man vil. Og så var det å prøve å lagre, ok, hvordan kjennes det i føttene, hvordan kjennes det i knærne, hvordan kjennes det i armene, og så prøve å lagre den følelsen, fordi det var den eneste da korrigeringen jeg hadde når jeg skulle ut neste gang uten trener og holde på. Og det du sier nå, det er så sentralt, for det at hvordan en utøver oppfatter en feedback, det er så individuelt, og måten du forstår budskapet mitt til deg da, det er kun på din måte, og da må du skrive det ned, eller tenke det på den måten du forstår det. For det finnes ikke en sånn A4-oppskrift på hvordan man skal forstå et budskap, ikke sant? Det er en til en. Og sånn er jeg også, min erfaring rundt dette, er det liksom at det er så viktig at utøveren setter sine egne ord på hvordan de har forstått feedbacken da. For den er individuell. Eller bare sånn, hvordan føles det når... For det, å gjøre endringer føles jo alltid fremmed, men det er en eller annen følelse, og kan man klare å lagre den for så å prøve å gjenskape den på egen hånd, så vil man jo kanskje etter hvert komme til et sted hvor man har lært noe. Men hvordan, da må man jo være litt motivert. Hvordan kom du fram til, eller hvordan var utviklingen din til at du var i stand til å ta imot den feedbacken, og så på en måte prosessere det og lære noe av det? Fordi at veldig mange utøvere, de vil jo bare tenke at ok, flott med litt feedback, og så tenker de ikke noe mer over det, men du har jo kommet dit at du faktisk ville lære noe av den feedbacken da. Ja, jeg tror jo at på en måte, jeg har vært en god del innom learning by failing også. Altså at man gjør, at jeg gjorde mye bra, for eksempel fikk feedback, klarte å forstå og gjøre det riktig, kom tilbake, gjorde det feil igjen, og så var det litt sånn, hvorfor glapp det? Og så hadde jeg jo ikke noe godt svar på det. Til slutt så fant jeg ut at det er jo fordi jeg kanskje ikke har klart å kanskje jeg klarer å forstå hva treneren sier, men jeg klarer fortsatt ikke å gjenskape det på egen hånd. Og da måtte jeg prøve å finne ut der liksom, hva er letteste måten for meg til å kunne klare å gjenskape dette også på egen hånd, fordi det er jo som alle andre vaner, man må gjøre ting riktig, eller gjøre noe nytt veldig mange ganger da, før det sitter. Og så ville det jo være veldig dumt å gå hjem og så gå av tre langturer og gå feil igjen, og så tro at man skulle klare å gjøre det riktig på neste trening, eller i konkurranse. Så det var til slutt, etter hvert så skjønte jeg det at den eneste måten for meg var ikke å liksom huske en setning eller noe, det var å på en måte prøve å memorere følelsen i føttene, fordi det kunne si noe om tyngdeoverføringen, eller balansen i kroppen, eller ja, og at det var viktigere enn å huske all teorien. Vi snakker veldig mye om trenere og hva trenere må huske på, men utøverne oppe i dette her, Trond. Hvor viktig er det at en utøver er nysgjerrig, vil lære, har et brennende ønske om å bli bedre? Ja, i toppidretten så har det jo ikke gått uten toppidrettsutøvere, så det, utøverne er jo ekstremt viktig. Så utøverne må jo ta ansvar, og ta ansvar betyr at det er ansvar for læringsprosessen, være forberedt, være nysgjerrig, det hører til oppgaver som utøveren skal gjennomføre, og jeg tror litt til det Astrid var inne på, så er det jo sånn at det er jo en ting å lære seg hvordan var følelsen når det var riktig. I min erfaring så er det sånn at mange ganger så må man veksle mellom det vi antar er riktig og det vi antar er feil, sånn at vi kan spørre utøveren hvordan føles det når du gjør det sånn. Og så må utøveren beskrive det med egne ord hvordan det føles, og så prøver jeg forandre på det, og så må de beskrive på nytt igjen hvordan det føles. Og så må vi som trener si, ok, det er den følelsen vi vil ha, men nå har du følt på kontrastene. Så når du er ute og trener, går rolig, og du føler mer på den ene varianten, så er det ikke den retningen vi vil gå i. Vi skal heller gå i den andre retningen. Og så har det med bevissthet å gjøre, og det i dagens samfunn så er det sånn at vi har vel kanskje 7 sekunder til å lese en artikkel, eller hva det nå er for noe. Så vi skal jo være veldig kjapt da som trenere hvis vi skal formidle noe på 7 sekunder. Så det er vanskelig, men jeg tror hvis utøveren er interessert, og utøveren lærer seg å være bevisst, og for mange utøvere så sier jeg at dere har en pulsklokke, still på en alarm, hvert 10. minutt så kommer det et par pip, og det betyr at vi må samle tankene igjen rundt det sentrale temaet som vi er opptatt av, om det er teknikk eller intensitet eller hva det skal være.
Så vi må øve bevissthet, og så må vi faktisk tørre å perfeksjonere feil som vi føler på hvordan det føles. Og når vi har perfeksjonert det, så kan vi perfeksjonere det som er optimalt. Og så må vi jo som trenere akseptere at folk er forskjellige. Altså, det er jo ikke noe sånn at vi har en sånn A4-oppskrift på teknikk, og den passer for alle. Så vi har jo, må jo ha en individuell tilnærming til det hele også. Så kanskje er, jeg vet ikke, si 60% individuelt, og 40% er fysiske lover eller motsatt. Men det må jo være litt individuell tilpassning inn i det hele også. Trond er inne på dette med individualitet, og du har brukt begrepet verktøykasse tidligere i podcasten her, Thomas. Vi snakker litt om ulike læringsformer og hvordan man kan tilrettelegge, altså verktøyene. Vi snakker om situasjonsstyrt, vi snakker om modellæring, vi snakker om kontrastlæring, som Trond er litt inne på her, vi snakker om video, bruk av video som et verktøy. Kan du si litt om disse læringsformene og med enkle ord? Ja, det er jo interessant å høre både Trond og Astrid, for de nevner jo egentlig hele, skal vi si, litteraturen på området, uten nødvendigvis å være veldig bevisst på det, men det er jo innom veldig mange forskjellige typer, kall det verktøy da. Og så er jo det med videolæring, synes jeg er veldig interessant i den sammenhengen her da. Altså det å, i dag så har vi mulighetene med smarttelefoner, og barn og ungdom er jo veldig opptatt av disse smarttelefonene, og jeg har liksom tenkt litt ofte på at det å bruke det til noe smart da, i denne sammenhengen her, altså det er jo et veldig fint verktøy hvis vi kan bruke det til noe vettugt. Men så skal man være litt sånn, skal vi si, litt kritisk til å bruke alt for mye video også, tenker jeg. Altså det kan bli litt sånn der flom av informasjon til utøver og hele tiden få input, og hvis man ikke har videoen, så klarer man nesten ikke å gå på ski, fordi at man hele tiden på en måte er vant til å få tilbakemeldinger. Men det å bruke video av, skal vi si, bevisst og kanskje systematisk over tid, og se på utvikling, det tror jeg er kjempeviktig. Og så er en ting som vi ikke har snakket så mye om i forhold til teknikk, men det som også er i langrenn er at vi bytter jo teknikker hele tiden. Altså vi bytter teknikker kanskje 20 ganger per kilometer. Og veldig mange er veldig opptatt av å trene, skal vi si, en enkel teknikk, en viss selvning og en viss fart, men det er jo ingen stavtak eller skøytetak som er like. Så vi må også være i stand til å trene på, skal vi si, det å gå teknisk i et type terreng, eller veksle mellom teknikker, eller, altså, det er jo det som er veldig spesielt med langrenn kontra veldig mange andre idretter, det er at vi hele tiden veksler bevegelsesformer, og da trenger vi sannsynligvis et veldig sånn stort repertoar av, skal vi si, basisferdigheter for å få til det der, da. Det er veldig, veldig godt sagt, Thomas. Astrid, har du brukt dette med å gå bak andre utøvere som kanskje er god på noe, en bestemt stilart eller teknikk, og utnytte den som en sånn stilstudio og øve det kilometer etter kilometer? Ja, jeg har gått, jeg var heldig å på en måte være i en ungdomsjuniorgruppe med både masse gode jenter og gutter. Så da gikk jeg like mye bak jentene og gutta, både for å lære teknikk, men også litt sånn taktikk, og hvor setter man inn støt og taktomslag og alle disse tingene. Og så i min tid på landslag også, så det er jo ikke forbudt å være strategisk. Jeg visste jo hvem som var gode på hva, og valgte meg jo ut ofte spesifikke økter, hvor jeg visste, ok, dette er Heidi veldig god på, kan jeg gå bak deg? Og så vice versa. Så det har nok vært et viktigere læringsverktøy det enn bare feedback fra trenerne. Veldig bra. Vi skal ta en kort pause, og når vi er tilbake, da skal vi få med oss enda litt mer ekspertise i studio. Da skal Harald Østberg og Amundsen også komme inn her og dele med sin kunnskap. Så vi er tilbake om noen få sekunder. Følg oss i alle kanaler. Husk å abonnere, så får du beskjed når det kommer nye episoder.